Og her møter vi ungdommer, og her prater vi med folk, deler litt av hva det vil si å være kirke i Trondheimsregionen, og det er veldig spennende. Jeg synes det er veldig interessant, og jeg tenker kanskje at jeg vil arbeide i kirka frem i tid. Ikke akkurat drømmejobben min, men det har vært interessant. Vanligste spørsmålet jeg får, tror jeg må være at du er jo så ung, og så skal du bli prest. Hvordan er det å være kristen? Og det er mange som er interessert, og så er det mange som ikke er interessert. Og sånn er det.